God kveld, godt folk, og Guds fred! Ja, jeg tok turen ned fra Bredtvet, gården min, som ligger litt utenfor byen. Og jeg er jo blitt en gammel mann, men jeg husker veldig godt første gang jeg kom til Kristiania for å trykke en bok jeg hadde skrevet, som jeg rett og slett kalte verdens dårlighet. Men nå ser jeg det er mange ansikter her jeg ikke kjenner. Bevegelsen bare vokser. Så kanskje ikke du har fått med deg hvordan det hele begynte. Jeg må nesten ta deg med der ute på jordet, på farsgården min, Rolfsøen, Tune, i Smålendenes amt. Det var vår i Norge, og året var 1796, og dagen 5. april, 3 dager etter at jeg hadde fylt 25 år. Og der går jeg bak plogen. Jeg mener, ja, bak plogen, og foran plogen, der gikk hesten. Men, du skjønner, jeg trodde jo på Gud. Det gjorde jo de aller fleste i Norge. Det var jo en produsent bak produktet. Ikke sant? Men jeg kjente jo ikke Gud, og jeg hadde ikke noe visshet om at jeg var et Guds barn. Og det var en lengsel inni meg som bare vokste. Jeg må jo si at jeg var en urolig sjel og ergjerrig og innesluttet. Egentlig hadde få venner. Tenkte mye på evigheten og himmel og helvete. Det gjorde jeg. Og så hadde jeg Nytestamentet på baklomma, så da jeg var ute og arbeidet og hadde en hvilestund, tok jeg det frem og leste. Og så falt jeg ofte på kne og ropte til Gud at han måtte åpenbare seg for meg, at jeg virkelig i hjertet kunne vite at jeg var et Guds barn. Ja, så var det altså 5. april da. Nå hadde det liksom toppet seg for meg, og mens jeg går der så synger jeg denne skjønne salmen «Jesus, din søte forening og smake». Og da jeg hadde sunget det andre verset, og spesielt etter disse strofene her, «Meg og hva mitt er, jeg gjerne vil miste, om du alene i sjelen vil bo». Da skjedde det. Ja, jeg vet nesten ikke å sette ord på det, men jeg ble så overveldet av Guds kjærlighet. Hadde aldri kjent noe lignende før, eller siden. Jeg var liksom utenfor meg selv. Og når jeg sanset meg, så jeg liksom verden ligge nedsenket i det onde. Og jeg sa, Gud, du må forhale straffen at noen kunne omvende seg. Og hva vil du at jeg skal gjøre? Da lød det i mitt indre en stemme som sa, du skal bekjenne mitt navn for menneskene og kalle dem til omvendelse. Til å vende seg til meg når jeg er nær og røre ved deres hjerter, så de kunne gå fra mørke til lyse. Ja, vet du, jeg var så full av energi at jeg tvang meg selv til å spise litt grann for å stogge en bekymret mor. Jeg hadde ikke behov for hverken mat eller søvn på 2 uker. 2 av søstrene mine ble omvendt samme dag. Og så gikk jeg da rundt i grannegården og banket på. Og så kunne jeg bare si, hvordan står det til her? Og vet du, det hendte ikke sjelden at folk begynte å gråte. Og jeg må si, det var liksom som, det var et lys omkring meg. Det var som en atmosfære som
som gjorde at, at mennesker, noen åpnet seg virkelig for Gud. Men du må ikke tro at alle var slik. Nei, de fleste de slo kontra. Spyttet på meg gjorde de, og snakket stygt om meg. Og så en dag da jeg var ute og hugg ved i skogen sammen med min eldre bror Ole, så begynte jeg å gråte, tårene flommet nedover kinnene mine, og jeg sa, Gud, du har gjort feil, du har valgt feil mann. Det er ingen som vil høre på meg. Du må ta en biskop, en med autoritet, og kanskje folk vil høre på ham. Vet du hva jeg hørte? Denne lille stemmen. Jeg har ofte valgt meg de små, de som gikk bak plogen og gjette sauene. Å, var det slik? Ja, men, ja vel. Vet du, jeg har ikke kranglet med Gud etter den dagen. Jeg tenkte, ja, da får jeg stå på. Og så, ikke mange ukene hadde gått, så satte jeg meg ned for å skrive denne boken som jeg altså kalte «Verdens dårlighet». Og så lot jeg Ole, min eldre bror, som er lensmann, lese gjennom manuskriptet for å rette de verste ortografiske feilene. Og så sier han, Hans, du kan ikke skrive slik. Da kommer du i fengsel. Å? Ja, du er så skarp i din kritikk av geistligheten. Det er farlig. Ja, så tenkte jeg, jeg får kanskje rette noen av de skarpeste uttalelsene. Men så kom jeg til å tenke på, ja, men er det ikke sant da? Er det ikke sant? Jo, og var ikke Jesus ganske skarp over sin tids religiøse ledere? For ikke å snakke om profeten i det gamle testamentet, eller apostlene i det nye. Nei, å gå på kompromiss for å redde eget skinn. Nei, det fikk stå som jeg hadde skrevet det. Så pakket jeg manuskriptet ned i skreppa, og la i vei fra Rolfsøen til Kristiania, cirka 10 mil. Og det hadde gått langt og vel, så måtte jeg ta inn i et hus ved veien der, for å få litt hvile og litt mat, og så oppdaget jeg at jeg hadde mistet manuskriptet. Og jeg, for å være helt ærlig med deg, så var jeg egentlig litt lettet. Ja, ja, så var det ikke din vilje da, Gud. Har du hørt den før? Og mens jeg sitter der, så kommer en annen veifarende inn og vifter med noen ark han har funnet på veien og lurte på om det var noen som kjente igjen hva disse arkene var. Jo, det var jo mitt manuskript. Ja, ja, da var det vel kanskje Guds vilje at jeg skulle gå til Kristiania og få dette i trykken. Men hvilken kamp jeg så fikk da jeg nærmet meg den store byen på over 7000 mennesker. Det var som om den onde var i hælene på meg, og ja, sa Hans, du, hvordan våger du? Du er jo bare en bondegutt, og i rettesette øvrigheten i Norge. Du kan skjønne, dette kommer ikke til å gå godt for deg. Og hvordan vet du mer enn disse? Slik holdt han på. Jeg skal si deg, det var en nok så tafatt Hans Nielsen Hauge som kom inn i Jens Ørbeck Bergs boktrykkeri i Rådhusgaten, det eneste trykkeriet i hovedstaden. Boktrykkeren var ikke der, bare Svennen, så jeg la arkene frem for ham og sa at jeg ønsket å få dette i trykken. Han kastet et blikk, så gjennom noen setninger, og så rister han på hodet, og så sier han, nei, slikt vil ikke folk ha, gudelig stoff. Nei, det må være lystige viser og spennende historier, forstår du vel.
Jeg var nok så betuttet da jeg gikk fra trykkeriet. Men jeg kunne jo ikke gi meg. Så neste dag troppet jeg opp igjen. Og da var boktrykkeren der. Og så la jeg frem mitt ærende på nytt. Og da jeg la mine oppsparte 13 spesidaler sølvverdi på bordet foran ham, da var plutselig alt mulig. Vi ble i grunn ganske gode venner, Ørbeck, Berg og jeg. Det var altså første gang jeg var i Kristiania. Og så var det jo å traske hjem igjen da. Tredje juledag 1797 var jeg i et familieselskap, et juleselskap utenfor Fredrikstad. Og du vet, jeg hadde jo så mye på hjertet, så jeg kunne jo ikke dy meg, jeg måtte jo dele noe fra Guds ord. Og ikke har jeg mer enn kommet i gang, så banker det på døren. Hvem er det? Jo, det er sogneprest Feiermann, en løytnant og 3 soldater. Vil de inn for å høre Guds ord, mon tro? Å nei du, de kom for å arrestere meg. Ja vel, hva var min forbrytelse? Jo, det skal du høre. Dere vet at den gudfryktige Kristian den 6. for tvillingrikene, Norge og Danmark, hadde gjort en lov i 1741 som ble kalt konventikkelplakaten. Det er vel et ord som dere ikke kjenner. Men det var egentlig for å regulere religiøs aktivitet i tvillingrikene, så ikke noe vranglære skulle komme inn og skade folket. Slik at det var egentlig forbudt for alminnelige folk å samles, uten at man hadde innhentet tillatelse fra myndighetene, og at det var en øvrighetsperson til stede for å kontrollere at alt gikk rett for seg, og alt som ble sagt stemte med katekismen. Ja, du skjønner, jeg hadde egentlig loven på inneloven. Så jeg foreslo for sognepresten og løytnanten at jeg kunne lese høyt fra loven. For det var nemlig en ting med den loven, at det var ingen straff for brudd på loven. Og dere vet at straffen er jo for å beskytte loven. Ellers så blir det jo bare et fromt ønske. Men det fikk jeg selvfølgelig ikke. De satte meg i buret, gjorde de. Militærarrest i Fredrikstad. Og etter noen dager så kom jeg i forhør hos fogden. Og jeg fikk høre det at hvis jeg lovet å slutte med å holde møter, så skulle jeg slippe fri. Men det kunne jo ikke jeg gå med på. Jeg hadde jo et kall fra Gud. Så jeg sa nei, jeg kan ikke gi et slikt løfte. Ja, så fikk jeg gå tilbake til Kasjotten. Og der ble jeg sittende noen uker. Jeg brukte tiden godt og skrev en ny bok. Og så slapp de meg ut etter en stund, ser du. Det neste jeg hadde satt meg fore, det var å nå Grunnsetmarten på Elverum, 6. mars. Og nå er vi i 1798. Og så hadde jeg med noen venner fra smålenene, og så gikk vi oppover på østsiden av Mjøsa, kom til Tangen og gjennom skogen, og kommer til Stange, og der åpner landskapet seg. Det var så mye himmel. Vi ble så betatt, så vi sa til hverandre, her må vi tilbringe noen dager. Og så tok vi inn på gården Berg og spurte om vi kunne få holde oppbyggelse og dele Guds ord på kvelden. Og da ble Ole, eldste gutten på gården, 19 år, frelst. Ole Simensen Berg. Den neste gården, Hemstad, der var det den neste eldste, Lars, som kom til tro. Og disse to, Ole og Lars, ble noen av mine varmeste venner og medarbeidere. Jo da, jeg kom til Elverum omsider, og
Men lenger opp i Østerdalen kommer jeg aldri. Ellers så har jeg gjennomvandret det meste av Norge, det må jeg si. Jeg har regnet litt på det nå på eldre dager. Jeg mener nok at jeg gikk 1500 mil på de 8 årene jeg fikk til å virke for å se Norge forandret. Men Ole og Lars, de kom opp Østerdalen. Og de hadde med seg 2 av mine bøker. Og delvis solgte, delvis spredde. Og en av bøkene havnet i hendene på en ung jente i Vingelen som het Sara Aust. Sara var en oppvakt jente, skal jeg si deg. Hun kunne både lese, skrive og regne. Og på toppen av den kunne hun utenat fra perm til perm. Hun fikk tak i en av mine bøker. Og ble så brennende engasjert. Og begynte ganske straks å vitne og synge på samlinger. Ja, det var en prost oppe i Tynset. Han het Andreas Fuglesang. Han var ikke videre begeistret. Det var ille nok at bondegutter og ulærde folk skulle fare rundt og predike Guds ord. Men at en jente skulle si det, nei, da gikk det for vidt. Og så hadde han fått det med seg at Sara var på besøk hos et ektepar på Tynset. Og han kommer overraskende på det mens de sitter og synger fra min salmebok. Han tar salmeboken og kaster den på grua der det brenner lystig. Og så fiker han til Sara. Og skjeller henne ut etter noter. Men han merker nok at det ikke gjorde særlig inntrykk. Så da han skal til å gå, så snur han seg i døren og så sier han, du syns kanskje jeg var ille slem med deg nå? Og nei, svarer Sara. Jeg tror Gud skjermer meg og vet å verne om meg og lar alt virke til det beste for meg, men jeg synes nok prosten har gjort mest ille mot seg selv. Han gikk gråtende ut. Det var en Ole til, ser du, som jeg traff der på Hedmark. Han fikk nok ikke et ordentlig gjennombrudd, for da jeg hadde reist, så fikk han det for seg at han måtte oppsøke meg og få klarhet i en del ting som han ikke hadde funnet løsning på. Og så hadde han hørt rykter om at jeg hadde tatt veien til Bergen. Men hvem på Hedmark visste hvor Bergen var? Men Ole ga seg ikke. Han spurte og grov, gikk og arbeidet underveis og kom omsider til Bergen, fant meg, og det ble et hjertelig gjensyn. Og så fikk vi samtale og be sammen. Men du vet, jeg måtte videre. Jeg skulle til Trondheim og gikk kysten opp og kom til Trondheim. Og der møtte jeg Lars som kom fra Røros ned Gauldalen. Og så hadde vi møter litt sør for Trondheim. Leinstranda. Har dere hørt om Leinstranda? Dere her i hovedstaden? Nei, det tenkte jeg nok. Men det ble vekkelse, venner. Ja, de sier at vi tørla hele Leinstranda, og jeg ble innkalt til selveste stiftsamtmannen grev Molkte, og han berømmet meg for innsatsen og ville at jeg nå skulle ta for meg Strinda. Jeg må si, det er den eneste embetsmannen i Norge som har hatt noe som helst positivt å si om meg. Ole, han la i vei. Han ville også treffe meg. Du vet hvordan det er. Vennskap og når Gud rører ved hjertet. Ja, han la i vei.
Men han visste jo ikke hvor han skulle treffe meg, så han tenkte, et trykkeri. Willum Stefansens trykkeri i Trondheim. Må han tro om de vet hvor Hans Nielsen Hauge er. Inngår han og ser manuskriptet til min salmebok ligge på bordet. Og roper opprømt, er det noen som kan fortelle meg hvor forfatteren til denne boken befinner seg? Venner, jeg hadde stått og sett ham komme og gjemte meg bak døren. Og så kom jeg på ham bakfra, holdt ham over øynene og lurte på om Ole kunne vite hvem det var som holdt rundt ham. Ja, det ble på ny et veldig hjertelig møte mellom oss. Og Ole, må jeg si dere, han var kolportør. Det vil si, han gikk med mine bøker på ryggen til han ble krokrygget som 50-åring. Du verden for et nydelig menneske, Ole. Og han ble gift med en jente som kom til tro på Grundset-Marten. Marte het hun. De kjøpte seg et lite småbruk litt nord for Hamar, oppe i Furnesåsen, og ble et sånt haugianerhjem, hvor omreisende predikanter kunne ta inn. Ja, tilbake til Trondheim. Du skjønner, det var jo fint å møte en sånn åpen og vennlig stiftsamtmann. Men det var litt annerledes med de geistlige, da. Biskop Sjøneider og prost Stenbukk i Melhus. Jeg ble innkalt til forhør. Ja, jeg sier forhør, for det var det egentlig. Og de ville nok teste min bibelkunnskap, men hvis jeg skal være helt ærlig med dere, her er vi jo en trygg forsamling, så greide ikke de å sette meg fast, snarere tvert imot. Og jeg husker Stenbukk, han beskyldte meg for å ha kritisert dem i mine bøker. Nei, men jeg har jo ikke nevnt deres navn, sa jeg, og kjente jo ikke til dere da jeg skrev. Og så la jeg til, men når man slår blant hundene, så piper den slag i rammer. Stenbukk innkalte 36 vitner. Lille julaften. Ingen hadde noe å utsette på hverken Lars eller meg. Bare gode ord likevel. Jeg ble beordret i arrest i Kongens gate 2. Lensmannen på Leinstranda, han var blitt en disippel av Jesus og en venn av meg. Han ville ikke følge meg til arrest, så jeg måtte gå alene. Så julaften 1799, så låses døren bak Lars og meg. Og der sitter vi. Egentlig var jeg ikke betuttet og engstelig eller beskjemmet. Når sant skal sies. Det var mitt sjette fengsel. Og jeg brukte tiden godt. Jeg skrev en postille. Jeg skrev en liten tekst om alle kirkeårets søndager. 900 sider ble det. Så etter 3 måneder så var jeg en erfaring rikere og et manuskript rikere da jeg tok veien ned gjennom Gudbrandsdalen. Og så var det noen gode brødre som kom fra Vingelen over fjellet for å treffe meg. De hadde noe på hjertet. Ja, hva gjelder det, sa jeg. Jo, det er dette med Sara. Og Sara Øst fra Vingelen. Ja vel. Ja, hun prediker. Å, gjør hun det? Ja, det går vel ikke an, sa de. Ja, sa jeg. Har hun god greie på det hun snakker om? Ja, det måtte de medgi. Ja, er hun ordentlig i det praktiske og huslige, vil jeg vite. Hun overgår dem alle. Ja, la henne holde på, sa jeg. Det var mitt teologiske syn på den saken. Du skjønner det.
at jeg oppmuntret unge mennesker, både kvinner og menn, til å følge Jesus og kalle og bruke de nådegaver Gud hadde nedlagt i dem. Og nå er jeg blitt en gammel mann, men dere må ha klart for dere at den vekkelsen som så mange nå snakker om, det var en ungdomsvekkelse. Det var tenåringer og folk i 20-årene. Og du vet, jeg var jo mer fyrig og hadde mer energi da jeg selv var 25 enn nå i alderdommen. Plaget av forskjellige sykdommer. Men jeg skal ikke si for meget om det. Jeg var hjemme hos mor og far og hilste på dem. Og så tok jeg med meg en ung mann som het Kristoffer Grøndal fra Kristiania. Jeg hadde bodd hos hans far i Kuskebakken. Og han var en sånn flott ung mann, og jeg trengte hans hjelp, og så dro vi til Danmark, til København. Hvorfor? For å trykke bøker, selvsagt. Det var jo ikke nok kapasitet i Norge. Vi hadde 5 trykkerier gående for oss i 4 måneder. Ja, nå er jeg litt ærlig med dere. Jeg sto opp 3 om morgenen og holdt på til 10 om kvelden med å lese korrekturer og binde inn bøker. Og Kristoffer hjalp meg. Jeg sørget faktisk for at Kristoffer skulle få seg en utdannelse i København som trykker. Og nå har han jo startet sin egen virksomhet i Kristiania. Du har kanskje hørt om Kristoffer Grøndal. Og Reit Cappelen er også en av mine etterfølgere. Ja, du kan si jeg kom tilbake til Norge med tusenvis av bøker i bagasjen. Og så, det var jo en skikkelig hindring og hemning stadig og skulle bli arrestert. Så jeg tenkte, hvordan kan jeg få fritt leide, for å si det slik? Jo, tenkte jeg kan bli kjøpmann, en handelsmann, for da kan jeg få pass. Man måtte nemlig ha pass for å reise innenlands i Norge. Og det ble bare utstedt til byråkrater og geistlige og handelsmenn. Som sagt så gjort, jeg dro til Bergen. Og vet du, Johan Nordahl Brun, han var egentlig en god mann, biskop Brun. Han lot meg i fred. Den eneste biskopen, for å si det rett ut, som viste noe vennlighet imot meg. Og der fikk jeg en veldig god venn som hette Lose. Han var bøkkermester. Sånn som lager tønner, vet dere, for saltet sild og mel og slikt. Han hjalp meg. Og ved hans hjelp så fikk jeg kjøpe Valsengården. Og hvordan hadde jeg råd til det? Jeg hadde jo ikke veldig mye penger, vet du. Men vi hadde jo etter hvert fått venner rundt omkring, og så skrev jeg brev og sa, skulle vi lage et sammenskudd, og så starte en bedrift, så kunne vi sette fattige i arbeid, og så kunne vi avhjelpe nød, spesielt nordpå, med korn. Og så kunne vi kjøpe fisk, salte det, tørke det, og så ta det med oss sørover og selge det. Ja, det ble faktisk en blomstrende korn- og bondehandleri, kalte jeg det. Og om jeg hadde greie på det? Nei, egentlig ikke. Jeg hadde vel sett enkelte bøker med debit og kredit. Det var omtrent alt jeg visste. Men jeg hadde jo god hjelp i Lose. Så var det bare det at Lose hadde mistet kona si. Hun var så nedtrykt. Han var så bedrøvet og så deprimert. Så jeg tenkte jeg fikk gi han et godt sjelesørgerisk råd, og jeg sa, Nikolai, det var det han het, du må bare arbeide hardere, skjønner du, så kommer du over det. Jeg er kanskje blitt noe mer nyansert nå, men han gjorde det.
Han jobbet bare enda hardere og kom seg over det. Men så var det det. Når du har handel, så har du ansvar for de ansatte i kosten og logi. Og det er klart, det var ikke så lett. Så jeg skrev til min søster Karen. Du skjønner, Karen, hun er liksom litt av samme type som meg. Så hun hadde også vært oppe på Hedmark i Stange. Og vet du, lensmannen kom med sogneprest Abraham Pil. Ja, i Vang. Fra en storgård der, hvor de hadde hatt møte, og dro henne ut av en sverm av mennesker. Og så ble hun jaget hjem. Og så skriver hun brev til meg, og så sier, Hans, jeg har så lyst til å reise ut og vitne om Jesus. Men mor og far er så redd for jeg skal havne i fengsel. Hvilket råd vil du gi meg? Tror du det er til anstøt? Og så skrev jeg til Karen, kom til Bergen, Karen. Og så tenkte jeg hun kunne hjelpe Lose i huset. Og så ble det jo søt musikk. Og så ble det gift. Ja, Karen. Karen. Hun ble en av mine eldste. For jeg måtte jo sette inn noen til å vokte de nye kristne som kom til tro på hvert sted. Og Karen hadde jo et godt hode og et varmt hjerte. Det var Karen, ja. Men dere, det ble alvor etter hvert. Og etter at jeg hadde vært i Danmark igjen i 1804, så ante jeg uro, folk skumlet om at det foregikk noe fra sentralmyndighetene i København. Du skjønner, jeg tenkte at det var bare enkelte norske embedsmenn her og der som mislikte det jeg holdt på med. Men kongen, han måtte jo være for. Det jeg drev med, tenkte jeg. Men nå hadde biskop Hansen i Kristiansand skrev et brev til kanselliet og klaget sin nød over fanatismen som hadde nær ødelagt alle menighetene i hans bispedømme. Og nå måtte myndighetene gripe inn og få stanset dette uvesen, ellers så ble et vanligvis vennligsinnet folk ødelagt både moralsk og på alle vis. Ja, er det så ille, tenkte man i København. Og så ble det skrevet brev til alle embedsmenn i Norge om å rapportere hva denne fanatismen gikk ut på, og om hovedmannen, Hans Nielsen Hauge, var en farlig mann for samfunnet. Alle rapportene som kom inn, så var det ingen av de verslige embedsmenn som hadde annet enn vondt å si, og mange, de fleste, mente at den eneste virkelige måten å få satt en stopper for dette uvesen, det var med makt og vold å møte denne svovelpredikanten Hauge med. Det var 185 geistlige som også skrev, bare tre hadde noe positivt å si om meg. Så kommer jeg hjem da, fra Danmark. Jeg hadde vært i Veile på Jylland, og jeg hadde vært nede ved grensen til Tyskland. Der var det en kommunitet. Nydelige mennesker, hernhutere, brødremenighet. Jeg har kanskje hørt om det. Ledet av en nordmann som het Peter Treskov, som jeg ble god venn med. Så kommer jeg hjem, og jeg drar til Eiker papirmølle. Vi hadde jo bygget en mølle der. Min lillebror Mikkel og jeg, og vi hadde fått flere interessenter som skjøt inn penger. Og vet du, det er det beste papiret som produseres i Norge. Det ble brukt på Eidsvoll. Grunnloven vår ble skrevet på papir fra vår papirmølle på Eiker. Og så står jeg der sammen med Mikkel og noen av de andre og tenkte hvordan vi kunne utbedre virksomheten og forandre på noe av mekanikken der. Og så kommer lensmann Gram
Og de sier til meg, stikk av Hans. Han har vondt i sinne. For det er virkelig sant. Han hadde arrestert broren min og satt ham på tukthuset i Kristiania, hvor han satt over 2 år. Og han hadde arrestert meg også. Og nå kom han gående, så tenkte jeg, jeg kan jo ikke stikke av. Da ville jo ryktene gå om at jeg driver lyssky virksomhet, så jeg ble stående. Og så kommer Gram og sier han har order fra fogden om å arrestere meg. Setter håndjern på meg og tar meg opp og setter meg i arrest. Hokksund arrestlokale. Og der sitter jeg. Og jeg aner at nettet nå virkelig har snørt seg sammen rundt meg. Hele maktapparatet i Norge og Danmark har satt seg fore å stanse meg og min virksomhet. Så sitter jeg der en måned. Det var oktober. Og 24. november så kommer ordre på natten at jeg skal fraktes med militær eskorte om nødvendig som folkefiende nummer 1 til Kristiania. Dere skjønner, jeg har følelse for denne byen. Og der blir jeg satt bak mange låser. Og jeg fikk bare trekke frisk luft 3 ganger i løpet av det første året. Og rettssaken, den dro ut årevis. Og jeg ble langsomt nedbrutt, fysisk og mentalt. Jeg som hadde vært så energisk og kjente Norge bedre enn noen annen samtidig. Jeg hadde vært så langt nord som til Tromsø. Det bodde 200 mennesker der, og ingen fattet interesse for det som lå meg på hjertet, bortsett fra noen samer som jeg traff. Og spiste deres litt underlige mat, må jeg si. Men det var greit nok. Reinsdyrmelk og litt gress, minns jeg det var. Og når jeg sitter der og aner ikke hva som skjer egentlig, nedbrutt er jeg. Så er det som den onde selv er på besøk i cellen. Med hånende stemme sier han, Hans, du er en tosk. Sitte her og råtne opp i et fangehull. Kast vrak på troen og kom ut mens du enda lever. Du skjønner vel at det ikke finnes noen Gud? I hvert fall er han ikke noen kjærlig Gud du skulle tjene. Se hvordan han behandler deg. Jeg var rystet. Han hadde jo for så vidt rett. Jeg kjente jo det at hvor er Gud? Her hadde jeg gjort mitt ytterste for å følge kallet. Og så sitter jeg her virkelig og råtner opp. Jeg fikk den ene sykdommen etter den andre. Men så hørte jeg den lille stemmen igjen. At Chilis mildere, svakere, Hans, sa stemmen. Minnes du den sangen du sang for meg for mange år siden? Meg og hva mitt er, jeg gjerne vil miste, om du alene i sjelen vil bo. Jeg vet du mente det, det var derfor jeg møtte deg. Med min kjærlighet. Men jeg har et spørsmål, Hans. Mener du det fortsatt? Oi. Og jeg begynte å tenke. Meg og hva mitt er jeg gjerne vil miste. Når du alene i sjelen vil bo. Og så begynte jeg å tenke etter. Hva har jeg mistet? Jo, jeg har mistet tjenesten. Jeg har mistet bedriften. Jeg har mistet vennene.
Jeg har mistet bøkene. De ble inndrevet med hærmakt fra bondestuene. Og Bibelen. Og til slutt måtte jeg erkjenne, også helsen har jeg mistet. Mente jeg det fortsatt? Jeg måtte grunne på det. En dag så kommer det to jenter fra Rygge. Inger Marie og søsteren hennes. Det var åndetider, og etter at de hadde jobbet hele dagen, så ville de til Kristiania for å hilse på fangen. Det var langt å gå. Og da de hadde gått et stykke, så tok de av seg sko og strømper og gikk barbent. Og vet du, jeg visste jo ingenting om det, men etter hvert så ble jeg var at det var noen som gikk frem og tilbake under vinduet. Og så tittet jeg ut gjennom vinduet og jammen, det er jo Inger Marie. Og de fikk ikke lov å treffe meg. Ingen fikk treffe meg. Vet du hva jeg gjorde? Jeg tente et lys. Så holdt jeg det opp i gluggen der, så de kunne se lyset. Det var alt jeg kunne si til dem. Denne symbolhandlingen. Hva vil jeg si? Troen har overlevd. Lyset brenner fortsatt i mitt indre. Måtte det også brenne hos dere. Senere fikk jeg høre at Inger Marie og søsteren gikk gråtende hele veien tilbake til Rygge. Det var forresten Inger Marie som ble gift med lillebror Mikkel. Ti år tok rettssaken mot meg. Hva var konklusjonen? Hva var dommen? To års straffarbeid på Akershus festning. Jeg visste at det ville jeg ikke overleve med min skralle helbred. Så jeg anket. Anken tok ett år. Lille julaften 1814 falt den endelige dommen. En bot på 1000 spesidaler sølvverdi og et tilsvarende beløp i saksomkostninger. Min eneste trøst var at det skulle tilfalle fattigkassen i Kristiania. Skulle jeg anke? Nei, nå var jeg så lei. Men hva svarte jeg egentlig Gud? Jeg konkluderte med at ja, far, jeg mener det fortsatt. For jeg kom ut uten bitterhet. Og Gud ga meg 10 år til. Jeg ble gift med Andrea. Hun fødte en sønn. Andreas kalte jeg ham. Og så, bare 3 dager etter at hun nedkom, så skjønte jeg at alt var ikke som det skulle. Hun dro meg inntil seg. Og lite forsto jeg at det var hennes farvel. 35 år gammel gikk hun ut av dette livet. Jeg var oppløst i tårer, og jeg lurte på, er det synd å gråte så hemningsløst som jeg gjør? Men så tenkte jeg på Martha og Maria som hadde mistet sin bror og som gråt, og Jesus gråt. Jeg fikk en gård, Bredtvet, som jeg fortalte jeg kom fra nå i dag. Og Ingeborg,
som skjøtte huset. Jeg hadde 30 mann i kosten og fikk drevet opp gården til tross for min svake helbredd. Det var slutt på reiser. Men nå kom folk til meg for å søke råd. Ja, faktisk stortingsmenn, professorer. For Norge hadde jo fått et universitet i 1811, mens jeg satt i fengsel. Vi fikk 3 barn, Ingeborg og jeg, og alle døde som små. Nå er det vår igjen, og jeg lurer på om jeg tror ikke jeg får oppleve sommeren. Det vil jeg si. Og slik skrev jeg et brev til vennene. Vi må tenke på døden. Deretter kommer evigheten. La oss leve nå slik at det blir en god fremtid for oss alle. Amen. Takk for meg!